Hei, og velkommen til Diapodden. Denne podcasten handler om livet med diabetes, som jo en gruppe med fysiske sykdommer, men som har mange psykiske aspekter som følger med. Det lett å bli snakket om insulin og blodsukker og de fysiske, kroppslige tingene ved ulike diabetestyper. Men her på Diapodden legger vi fokuset på det vi tenker og føler rundt livet med diabetes, og hvordan psykologien kan brukes som ressurs. Jeg heter Thea Kristiansen, og jeg jobber i Diabetesforbundet. Jeg programleder for denne serien med podcaster, men med meg så har jeg alltid psykolog Jon Haug, som psykologisk medarbeider i forbundet, og Norges fremste ekspert på diabetes og psykologi. Hei, Jon. Hallo, Thea. Jon, du har jobbet med diabetespasienter i veldig mange år, og nylig så ga du ut boka Diabetespsykologi, så jeg føler meg veldig trygg på at du den rette personen å snakke med. I dag så skal vi snakke om slitasjen ved diabetes. Og mange kjenner kanskje til et begrep som du har laget, Jon, som diabetes-slitenhet, som en særegen type slitenhet. Men nå snakker du kanskje heller om en diabetes-slitasje? Ja, jeg har nok byttet ut, eller egentlig så har jeg vel erstattet diabetisk slitenhetsordet med slitasje. Diabetisk slitasje. Og grunnen til det, det at ordet slitenhet, det beskriver på en måte en øyeblikkstilstand som veksler. Noen ganger kan vi kjenne sterk grad av slitenhet, andre ganger mindre. Men slitasje, det en prosess. Det ikke en øyeblikkstilstand, men det noe som beskriver noe som utvikler seg over tid. Så det en prosess som starter på et eller annet tidspunkt i livet, og det en pågående forandring som alt og alle utsettes for gjennom livet. Selve slitasjeprosessen, den rammer oss alle. Både de som har diabetes og de som ikke har diabetes, og kanskje den slitasjen som man utsettes for når man har diabetes litt annerledes enn den slitasjen andre mennesker utsettes for. Og det det jeg nå synes viktig å få satt ord på og snakket med folk som har hatt diabetes lenge. Mm. Når du sier slitasje, hva mener du med det? Slitasje en naturlig del av livet, faktisk. Det en normal prosess som alt og alle utsettes for. Men vi har veldig lett for å se på slitasje med et veldig negativt blikk, som vi kaller det gjerne et forfall. Altså at det en reduksjon av styrke, overskudd. Det skjer noe med kroppen vår, med organene, som negativt. Og på en måte så det jo riktig at det skjer forandringer som kanskje medisinsk sett problematiske og vanskelige. Men hvis du setter livet inn i en sammenheng og ser på det som en normal slitasje, så det helt normale ting som skjer, og som ikke vi på en måte skal gjøre noe negativt, eller gjøre til noe negativt bare. For det lett å få dårlig samvittighet, lett å bebreide seg selv, hvis når man utsettes for slitasjen, som om man kunne forhindret det. Og i vårt samfunn så det jo faktisk sånn at det å forynge seg det jo nesten blitt en mote å gjøre. Og det jo fordi at man ikke på en måte aksepterer en normal tilstand som mennesker går igjennom. Og det ser vi det på den måten, så slitasje har den også positive elementer i seg. Da det tegn på at man har brukt seg selv på en riktig måte når man har levet lenge, for eksempel med diabetes, så det tegn på styrke. Det tegn på kvalitet, faktisk. At man har håndtert dette vriene og vanskelige, uten at det har forringet livet så mye at man ikke har det godt. Så jeg tror at vi får se på dette som en naturlig del av livene våre.
Og alle menneskers liv og helse preges jo av tidens tann. I dag så skal vi også snakke om den særegne slitasjen ved diabetes. Og det skal vi få høre om fra en dame som har levd med diabetes type 1 i snart 42 år, siden hun var 5. Hun heter Mari Smestad Mauseth, og hun er 46 år og bor på et småbruk i Eidsvoll. Og Mari, kjenner du igjen dette med slitasje på deg selv? Ja, så absolutt. Det er det å skulle prestere hele tiden, som er vanskelig da. Du skal ha et rett blodsukker for å ha en rett HbA1c, og du skal ikke stresse for å få det til, men du stresser for det da. Så det, ja, absolutt, kjenn meg igjen. Jeg liker jo å tenke på slitasje, både den kroppslige slitasjen, altså det at kroppen vår utsettes for tidens tann, ja, om du vil, men også en mental form for slitasje. Og når du sier at det stilles krav til prestasjon hele tiden, så ligger jo det mer kanskje på det mentale planet, men det har konsekvenser også i kroppen. Ja. Hvordan har du merket at du har levd lenge med diabetes? Jeg har hatt veldig mye smerter i kroppen, og vært masse utredninger for de smertene. Hvilke type smerter? Smerter i vev, smerter i kroppen generelt, vondt i armer. Nå så sliter jeg litt med hoft. Det setter seg liksom da, og har jo jevnt over fysioterapi for å holde det i sjakk. Og får mye muskelknuter, og ja, det er såpass vondt at til tider så spiser jeg en del smertestillende, og det er jo ikke alltid like greit da, å spise i tillegg, eller fast da. Så det er altså mye smerter på, ja, ulike steder i kroppen. Ja. Hva med det du trenger liksom av overskudd og energi for å klare, ja, alt fra det daglige som Nei. Du må gjøre til kanskje litt mer krevende ting? Altså, en planlegger mye da. Planlegger for å få til vanlige gjøremål. Sånn som å vaske hus kan bli vanskelig, og fordi du mangler krefter? Ja, fordi at jeg har vondt i kroppen og kan slite for eksempel med å stå opp om morgenen, kan bruke alt fra bare hoppturskjenga til å bruke lang tid, som oppi mot en time. Fordi smertene er der da, og ja, det preger jo hverdagen, for du må liksom planlegge, du må kjenne etter, du prøver ikke å kjenne etter på kroppen, men du kjenner det, for det tar deg igjen. Du får liksom av der, eller, ja. Så det er en kombinasjon av mangel på energi, ja, eller overskudd, ja, og smerter. Ja. Du blir jo sliten av å ha så mye vondt, og du har jo lyst til å være som alle andre, du har lyst til å være med på alt hva alle andre gjør. Og jeg prøver jo, men det hender det straffer seg om at da blir det en dag på sofaen, eller pleier jeg å si da, straffer seg for at da blir jeg så sliten at jeg orker ikke noe dagen etter. Er du sikker på at dette, eller er det noen som har sagt at dette har med diabetes å gjøre? Nei, egentlig ikke. Men jeg har vært det så mye utredninger om smertene, og når jeg har vært på det hos forskjellige, så konkluderer de med at ja, men du har hatt diabetes i så mange år, så det er derfor. Hvilke andre diagnoser har vært inne i bildet? Ingen, egentlig. Man har ikke snakket om fibromyalgi og sånne ting? Nei. Jeg har jo spurt kanskje jeg har leddgikt eller noe sånt, fordi at jeg har det i familien, men nei, det er ikke det. Det er sånn typisk, ledda dine er sånn typiske diabetesledd, sier de. Når dukket dette opp? Det er en del år siden, kanskje så mye som
19-20 år siden. Du ser, da hadde du hatt diabetes i sånn innpå 25 år. Ja. Ja. Og vært aktiv og hatt en kropp som fungerte bra. Ja, altså jeg har jo gjort det jeg hatt lyst til. Og det har jo liksom blitt mer og mer merkbart at jeg må planlegge hva jeg skal og ikke skal. For å på en måte porsjonere ut kreftene på en riktig måte. Ja. Det stemmer. Ja. Ordet slitenhet er jo et veldig vanlig ord som folk bruker når de skal beskrive en tilstand. Mm-hmm. Kanskje alle kjenner til. Så hvordan har det vært å si at du er så sliten? Har det blitt forstått på den måten som du faktisk kjenner det? Nei. Det er jo kun dere som kan med diabetes som skjønner den biten der. Jeg opplever jo at fastlegene, de kan for lite om dette her. De mener liksom at det er, nei, du er bare sliten, du har bare stått på for mye, eller du har gjort for mye, liksom. De ser ikke sammenhengen, derfor så drar jeg helst ikke til noen fastlege. For det føler jeg ikke blir forstått. Du vet at ordet slitenhet, det er jo liksom ikke en medisinsk diagnose. Og da er det kanskje vanskelig å få forståelse for hva dette egentlig er. Ja. Men, og det tenker jeg, det merker du sikkert også hvis du skal fortelle andre som ikke er fagfolk nødvendigvis. Mm-hmm. Hvis du sier at du er sliten, så... Men jeg opplever kanskje også det at det er faktisk mange som er sliten, som ikke har villig snakke om det, eller har... Som har diabetes. Som har diabetes, ja. Som skjønner hva vi mener, da, uten å ha på en måte diskutert så mye, men det kommer frem til at ja, det er faktisk den diabetesen som ligger i bånd på at vi blir så slitne hele veien. Ja, fordi jeg vet at du har vært med i en gruppe, ja, hvor man har diskutert nettopp denne type erfaringer. Ja. Og de er ganske like. Ja. Vi er skjønt enige om at dette er noe dritt. Ja. Ja. Ja, hva fører det til sånn i forhold til det du kan, ja, du måtte porsjonere ut, sier du, kreftene dine, men hva med å være i arbeid og sånne ting? Nei, altså jeg har jo vært i arbeid, inntil fullt arbeid, inntil for 6 år siden. Ja. Da begynte, nei, det er forresten lengre siden det begynte å humpe med helsa, men det er kanskje så mye som 10 år, men det var for 6 år siden som det ble snakk på at du bør ha 50% uføre. Og jeg hadde jo kjempet lenge imot, men da var jeg veldig glad for at noen, det var faktisk en fastlege da, som søkte og... Gikk det igjennom automatisk? Første gangen så gikk det ganske greit. Men når jeg, for i noen måneder siden, har blitt fullt ufør, og det har vært en kamp. Det har vært en 2 års lang kamp. Ja, derfor det vet jeg av erfaring, at når man er så ung som du er, og søker om uføre, så... er det ikke alltid dette går veldig glatt igjennom? Nei. Jeg opplevde jo det at de på NAV hadde jo egentlig ikke noen kunnskap om diabetes, og det som var interessant var jo at NAVs lege hadde ment at dette her var godkjent, da, mens NAV-ansatte var ikke enig i det, så de skulle prøve meg ut enda mer, da. Restarbeidsevne er man ute etter å teste, da. Ja. Og jeg hadde jo prøvd ut forskjellige ting på jobben jeg hadde, og hadde en fantastisk arbeidsgiver, så jeg kunne komme og gå som jeg ville i perioder, da, når vi hadde avtale på det. Og jeg prøvde å ha en ved siden av meg, altså en som gikk i min stilling, som jeg bare gikk ved siden av. Og men det fungerte jo ikke, for du kan egentlig ikke komme og gå som du vil på en jobb. Og så det var jo tilrettelagt på alle mulige måter, dette var jo prøvd ut.
Og arbeidsgiver skrev et ganske krast brev til NAV om at nå må dere lese av papiret. Vi har skrivet alt hva vi har prøvd. Så etter to møter på NAV med diverse helsepersonell med meg, så, som var på min side, ja. Så var det vanlig prosess med å vente i noen måneder, da. Så gikk det gjennom. Hvordan har det vært for deg å få uføre? Det er vel feil å si at det er godt, men det er jo litt lettelse å ikke måtte stresse for å komme seg opp på morgenen, og klare å regulere et blodsukker før du drar på jobb, klare å gjennomføre en arbeidsdag. Ja, for nå er vi inne på noe som er egentlig veldig sentralt, og jeg tror veldig mange vil kjenne seg igjen i dette, at det å stå i et arbeid, kanskje et krevende arbeid, det krever jo også at man har på en måte kontroll over både blodsukker og kroppen. Mm. Og det er jo ikke alltid så lett å få til. Og da kan på en måte disse to tingene kollidere ganske kraftig. Sånn som jeg har jo vært sånn at når jeg har høyt blodsukker, så blir jeg så utrolig sliten og slapp å slepe kroppen med meg. Og selv om huet vil, så vil ikke kroppen. Og da nå har jeg hatt en form for fysisk arbeid, og ikke hardt, men det har jo ikke latt seg kombinere, egentlig. For når du står på, da, så plutselig så snur det høye blodsukkeret og går rett i kjelleren. Mm. Har du noen gang tenkt tanken at folk kan tenke at jeg er lat, eller sånne ting? Nei, ikke om meg selv. Jeg har fått så mye skryt og oppbacking, ja. Så jeg har valgt å ta det til meg. Selv om jeg kanskje til tider har sagt, da orker jeg ikke dette her, dette skulle jeg gjort. Så har jeg fått veldig mye oppbacking. Jeg har hatt verdens beste arbeidsplass, så det... Ja, nei, for det er ofte knyttet en del negative holdninger til... Ja. Det må du uføretrygd, og at folk kanskje er nødt til å ta vare på seg selv på den måten som du har måttet gjøre, fordi du har smerter og er sliten. Mm. Nei, jeg har ikke sett meg selv som lat. Det er bra. Du kjenner jo veldig mange med diabetes, Jon. Ja. Kjenner du disse som kanskje strever med smerter eller denne slitasjen som... møter vegger både i seg selv og hos andre på at det er bare å ta seg sammen, eller ja, få sove litt i helgen, eller... Ja da, jeg har snakket med veldig, veldig mange opp igjennom, og det er mange som kjenner seg igjen i beskrivelsen av denne formen for slitenhet som man kan kjenne. Den sitter liksom litt dypt i kroppen, sier de. Det er ikke den samme slitenheten som man kan kjenne hvis man for eksempel har vært veldig aktiv fysisk, eller jobbet ekstra mye, eller sovet lite. Det er en indre utmattelse som man liksom ikke kan hvile seg ut av. Og det gjør vi jo vanligvis når vi er slitne, så hviler vi oss ut av det. Da kan vi, og så kan vi våkne og være friske og uthvilte. Jeg pleier å si det at når jeg ligger til lading på natta, så... er jeg i full fart første del av dagen. Og når jeg kommer ut på ettermiddagen, så må jeg ha en cowboystrekk for å klare resten av dagen. Og det var artig det du sa, ligget på lading. Ja. For det minner meg på det, vi har prøvd å finne ord som kan på en måte beskrive selve tilstanden. Mm. Og da sier folk at det er sånn trend som å ha ikke bare et utladet batteri, men det er et batteri som faktisk begynner å bli vanskelig å lade opp. Mhm. Og det, når, sånn som nå er jeg jo inn i en litt bedre periode, så jeg har ikke så mye smerter, men, og jeg merker at da har jeg mer overskudd, men det, jeg kan ikke tøye den strikken for langt, for da er jeg tilbake på start igjen, da får jeg veldig mye mer smerter, og mer sliten, og alt er tungt, og ja. Ja. Jeg har jo tenkt at dette å hvile er nødvendig når man er sliten. Og de fleste, de hviler jo når de kjenner at de er så sliten at de trenger hvile.
Men jeg tror når vi snakker om denne formen for slitasje eller slitenhet, så må hvile legges inn som en aktivitet. På lik linje med det å være aktiv, så må man faktisk legge inn i hverdagen hvileperioder, hvilesituasjoner, som gjør at man ikke kommer så langt at man ikke orker mer. Ja. Og da blir på en måte dette en del av dagsrytmen, dette å legge inn hvile. Gjør du det? Ja, altså jeg har jo på ettermiddagen, da, så har jeg en time på sofaen. Ja. Så ja. Det er cowboystrekken min. Det er cowboystrekken, ja. Hvordan hviler du? Hva fyller du den timen med? TV. jeg gjør det altså. Ja. Jeg ligger på sofaen og ser på TV-en og slapper av med det. Ja. Det kobler jeg ut med. Ja. Da har jeg ikke diabetes, da er jeg ikke sliten, da er jeg klar igjen etter en times tid, så er jeg klar igjen til å gjøre hva det måtte. Så da hviler du både kroppen og det mentale? Mm. Jeg gjør det. For du sier at da kobler jeg ut diabetesen? Mm. Jeg gjør det. Du tenker ikke på det? Nei, jeg gjør ikke det. Og det er klart, hvis det blir avbrutt av føling, for eksempel, så kjenner jeg jo på irritasjon. Fordi at den kommer når den minst passer. Ja. Når du har en god sånn hyrdestund, ikke sant? Så skal diabetesen komme og ødelegge. Ja. Ja. Og da, men liksom, det er noe med... Jeg pleier å si, jeg vet ikke ta noe annet, fordi jeg har hatt det hele livet, så å si da. Så jeg takler jo det også, men det er jo, hvis det er noe spennende å se på TV nå, så er det jo fryktelig irriterende å måtte ja, det er sant. Gå og ta seg noe mat, liksom. Ja. Dette å klare å på en måte kutte ut det vet en times tid, synes jeg er ganske tankevekkende, for det sier jo noe om hvor mye tanker og oppmerksomhet som man må gi til diabetes. Mm-hmm. Jeg har en gang spurt noen om hvor ofte tenker dere på noe som har med diabetes å gjøre. Da sier folk godt at ja, det er veldig vrent, men hvis de prøver, så sier de at jo, jeg er sneier nok innom noe som har med blodsukker, insulinmangel eller hva det skal være, men som har med diabetes å gjøre, flere ganger i timen. Ja, absolutt. Det er der hele tiden. Det er der hele tiden. Det er jo med fordi at jeg for min del har pumpe og sensor og ser jo om blodsukkeret er sånn eller slik. Hvis jeg føler at kroppen er ugrei, Så er jeg innom pumpa først for å se, er det... Har du med blodsukker? Eller? Ja. Ja. Er det det som tuller med meg? Mm. Så klart, det er med hele tiden. Ja, og da er det jo veldig lett å forstå at man blir sliten av det. Ja. Noe ja. Som er der hele tiden, som man ikke kan legge bort. Og så er det litt interessant når andre legger merke til det, at du... styre med det da. I hvert fall de som er rundt meg, de vet jo at jeg har pumpe og sånne ting, og hvis de kommer til å se at jeg ser på pumpa, så altså ikke mannen min, men andre utenforstående da. Ja, hvordan er blodsukkeret? Er det i orden, eller? Er det ikke greit? Det er jo en gjenganger. Og det er jo hyggelig at folk bryr seg, men kanskje noen ganger som har vært greit noe som ikke spørte, jeg ja. Vet ikke jeg det. Men dette er vanskelig, det er vanskelig å lære opp folk. Veldig. Det får jeg ikke understreket nok. Nei. Det er sånn, ja, det er mange uvitende, og mange som ikke klarer å følge med utviklingen, for de tror at du ikke tåler sukker, de tror at du skal spise helt til faste måltid og ha x antall gram per måltid. Og ja, du hadde vel det som en opplæring den gangen du fikk diabetes, eller foreldrene ja. Dine? Ja. Ja. Da var det faste insulindoser og 30 gram
ferskebrød veie også, eller en brødskiva veie. Ja, jeg husker det veldig godt. Jeg hadde sprøyte morgen og kveld, og jeg, som barn så tålte jeg ikke hurtigvirkende insulin, så det var jo ekstra vanskelig å få det til med meg da. Jeg tenkte jo de første to årene, så tenkte jeg kun mat, for jeg var jo sulten hele tiden. Jeg hadde sikkert veldig mye opp- og nedblodsukker. Og det, jeg hadde en grønn, lite kjøkkenvekt, som jeg hadde med meg alle stand. For å? For å veie maten, hva jeg inntok. Mamma var ikke noe sånn spesielt hysterisk. Hun var nøye, men ikke hysterisk på... hvis vi var borte, så hadde jo folk i familien da, hadde liksom for eksempel stekt vafler uten sukker. Jeg ler litt av vaffel, for det er noe jeg får høyt blodsukker av i dag, så er det vel vaffel, ja. Liksom. Men det var det, og det var vannbakkelse som alltid var, og jeg kunne få liksom kanskje 4 centimeter tjukt bløtkakestykke for å ha smakt på kake jeg også. Men det var greit for meg liksom. Det var jo... Det ble livet ditt. Det ble bare sånn. Ja. Men den grønne vekta da, den følte meg jo i mange, mange, mange år. Og jeg hadde den ikke med meg så mye når jeg kom i ungdomsåret, for da var jeg bare sint på den vekta. Men når jeg for en del år siden fikk den av mamma, i beste mening, for at jeg kunne ha den selv, så tråkket jeg den i filer. Nei, du gjorde det. Du skulle nesten satt den i glass og ramme, vet du. Nei. Nei. Den var jeg virkelig irritert på, altså. Det... Ja, det forstår jeg. Det høres jo veldig barnslig ut, men det var min reaksjon på å bli ferdig med den vekta. Ja. Dette har jo forandret seg, altså måten vi ser og forstår diabetes på. Ja. Du tester blodsukkeret selv og nye insulintyper og tekniske utstyr og sånn. Har du hatt nytte av det tekniske utstyret du har fått nå? Yes. Ja. Jeg klarer meg ikke uten. Jeg kommer aldri til å slutte med pumpe. Nei. Og egentlig aldri sensor heller. Så jeg venter i spenning på den nyeste nye pumpa som kan bli så lik en bukspyttkjertel som mulig. Mm-hmm. Det må jeg bare si, for jeg har hatt pumpe i snart 19 år, og det har jo vært en del utvikling på den fronten også. Absolutt. Jeg var kanskje ikke så flink de første årene. Jeg var jo litt mer redd. Jeg hadde en duppdings på meg som jeg visste at da ga han meg insulin, og så, for jeg har aldri prøvd den greia å ikke ta insulin. Jeg har alltid tatt insulin, kanskje ikke nok, men jeg har liksom aldri hoppet over det der da. Det du er inne på, jeg må stoppe deg litt nå. Altså, betyr det at selv om man på en måte håndterer hele reguleringsoppgaven og diabetesen så godt det lar seg gjøre med teknisk utstyr og sånn, så kan man på en måte ikke forhindre kanskje at man blir sliten av det? Nei. Det dukker opp uansett. Det gjør det. Det gjør det. Jeg vet ikke hva som skulle... Når den prosessen skulle ha stoppet, for jeg har jo som sagt hatt pump i så mange år, og jeg, det, sånn som det at du blir sliten, for er det ikke det ene, så er det det andre, sånn som jeg har hatt frozen shoulder. Jaha, i begge skuldrene. I begge skuldrene, to ganger på hver. Og jeg har hatt masse problemer med tennene mine, for eksempel. Ja vel. Og det er det da... som følge av mye føling og blodsukkersvingninger og sånne ting. Så liksom det ene, det følger det andre. Og du blir jo sliten av sånne ting som kommer i tillegg da. Er det riktig, tror du da, å kalle dette for slitasje? For det er jo en slitasje, for eksempel dette som du ser på tennene dine, eller i bindevevet, som jo omslutter for eksempel skuldrene, leddene. Mhm. At det er en slitasje man utsettes for, og så opplever du jo denne slitasjen kanskje som en form for slitenhet. Ja, altså, jeg vet faktisk ikke hvilke ord vi skulle brukt som hadde vært dekkende godt nok. For det, når det første har begynt, så baller det på seg liksom. Og sånn som jeg da, øyebunnsforandringer og
Jeg har liksom vært innom litt sånn typiske ting, da. Vil du si at dette er en komplikasjon? Med øya? Nei, jeg tenker ikke med øynene, jeg tenker slitenheten. Slitasjen. Ja, egentlig, for at det har jo ikke vært snakket om i så mange år. Og den gruppa som jeg har vært med i, det er jo, om ikke vi er helt like alle mann, alle, så går det jo igjen det at vi er lei, eller det er lettere å kalle det lei, liksom, men det er jo ikke noen diagnose. Men vi er jo enige at vi er slitne til at det er noe hele tiden. Du kan liksom ikke ta fri. Det er alltid noe du må ta hensyn til. Ja. Altid noe du har med deg. Ja. Og hvis ikke du tar det med deg, og hvis du ikke gir det oppmerksomhet, så får du det tilbake som en bumerang. Det er helt klart. Ja. Nå, vi snakker om dette, så har jeg et spørsmål som jeg håper dere har lyst til å hjelpe meg å svare på. Fordi vi har fått et spørsmål her fra en mann på 55 år, som skriver at han har hatt diabetes i snart 40 år. I de senere årene har jeg blitt veldig sliten og har mye vondt i kroppen, både i ledd og muskler. Jobben med reguleringen krever også mer av meg, og jeg synes livet med diabetes har blitt vanskeligere, selv om jeg har fått nytt og fint teknisk utstyr. Er det vanlig å bli så sliten av diabetesen? Minner jo litt om deg dette her, egentlig, Mari. Ja. Diabetes i, ja, snart 40 år. Du har hatt i over 40 år. Mm-hmm. Hva vil du si til han? Er det han kjenner? Det er nok riktig. Og en må vel kanskje ikke miste mot det. En må vel bare fortsette å regulere seg, om du kan si det på den måten. Og prøve å få hjelp hos fysioterapeut eller kiropraktor for det med muskler og ledd. Det er vel beste tipset jeg kan gi, som har gjort meg, da. Ja, for du har gått regelmessig i fysioterapi. Ja, det kan man godt si. Nå har jeg gått fast i 20 år. Ja vel. En gang i uka. Ja. Er det andre ting, hvis vi nå tenker at det er noe man kan gjøre da, for å forhindre at denne slitenheten tar overhånd? Er det andre ting? Altså, det å gå og få behandling fra fysioterapi er en ting. Det å hvile, legge inn det som en del av dagen, er noe. Er det andre ting du kan gjøre som du vet har en positiv virkning på det? For meg har det gjort å være i gruppe. Og den gruppa, vi ble såpass pleisa, så når vi slutta i den sammensatte styrte delen, så har vi fortsatt å treffes. Og vi snakker om alt fra blodsukker til husfarve. Altså, vi snakker om alt, selv om vi ikke er... Dere har blitt venner. Vi har blitt venner, og kan ja, trøste hverandre, oppmuntre hverandre. Noen har problemer med øya, og noen har problemer med hjertet. Noen er bare slitne, fordi at vi har hatt i x antall år alle sammen. Og det å kunne treffe likesinnet, som da skjønner, hva du snakker om. Skjønner det vi snakker om. Ja. Selv om, for jeg sier ofte det at vi skal ikke bare prate sykdom, ikke den gruppa, men sånn generelt, altså skal du ikke bare prate sykdom. Men så merker jeg at det er jo faktisk litt sånn det blir, for at du er så gåstegn dårlig hele tiden. Så du, det blir en del av deg. Men jeg prøver å, for min del da, å ha noen andre input også, da. Er det sånn da, nå blir jeg litt sånn psykolog da, vet du, er det sånn at man blir litt mindre sliten av å tømme seg? Få det ut, liksom. Få snakket om det. Få delt det med andre. Ja, sammen med noen som forstår. Ja. Det er ganske vesentlig forskjell. For det er, som tidligere nevnt her, mange som ikke forstår, altså. Ikke forstår hvordan det er å ha diabetes, fordi de ikke kan
Det er for liten kunnskap. Det tror jeg du har rett i, at det er veldig viktig å ha noen som forstår dette. Mm. Ja. Og det er vel ikke bare helsepersonell, men det er selvfølgelig folk som er i samme situasjon. Ja. Ja, jeg har nå flere der jeg bor som har type 1 diabetes og har hatt en del år, og vi, ja, vi fleiper litt med det og tuller litt med det og sånn når vi er på kafé da. Så er det liksom, ja, hvor mange enheter tar du av? For et eller annet vi spiser da, og så jeg merker jo at jeg senere har blitt veldig sånn, ja, men det er jo ikke det samme da. Jeg går rett inn i en sånn korrigeringsposisjon, fordi at jeg vet at det kommer jo an på innstillingen på pumpa og sånne ting. Det er ikke bare at to enheter, det er ikke bare to enheter, liksom. Nei. Det er kanskje noe som det er veldig få andre arenaer man liksom kan tulle med hvor mange enheter man setter. Når man sier det til familien, så blir det kanskje, å ja, nei, dette får vi nesten diskutere og se på. At det er kanskje bare de arenaene hvor man har likesinnende, hvor det er ja, anledning. Og det samme er det vel med blodsukkerverdier. Altså hvis du måler blodsukkerverdier på over 20, mm. og forteller det til en annen så, som har diabetes, så skjer det jo ikke noe særlig. Da nei. Kan man jo bare, ja, ja, sånn er det. Mm. Men hvis du forteller det til en som ikke vet hva diabetes er, så blir man jo forskrekket. Dette er jo nesten livstruende. Ja, og da hvor lite nøyaktig en har vært da, da kommer jo pekefingeren. Dette. Så... Ja. Men du, hva med sånne andre ting som på en måte gjør dagliglivet vårt litt lysere og litt lettere? Dette og ja, du ser på TV, sa du. Jeg vil jo tro at det er andre hendelser eller andre ting man kan gjøre som gjør at man kan få litt avstand til denne kroppsopplevelsen av å være sliten, eller den mentale opplevelsen av det. Er det ting du liker å gjøre som du kjenner, ja, dette gjør meg godt, som vi kunne... Kanskje fortelle han 55-åringen også, som han burde gjøre. Syden er en fin ting. Ja, syden er en fin ting. Varme og varme. Sånn, for ledd og muskler, og for da snakker jeg jo helsemessig, ikke type tjohei. Nei, det er ikke paraplydrinken. Nei, nei, det er ikke det som er kluet. Nei. Men det å... Og det også gjør noen ting som man har lyst til i hverdagen. Ha en pause fra diabetesen på en måte da. At den gjør noe som er hyggelig. Og det er jo selvfølgelig individuelt hva vi setter pris på å gjøre. Ja. Men det er veldig viktig å legge inn nesten som en del av dagsprogrammet det også. Mm-hmm. Bestemme seg for at i dag, og faktisk hver eneste dag, så skal jeg gjøre noe som er hyggelig for meg å gjøre. Mhm. Det, for det påvirker blodsukkeret positivt. Det gjør det også, fordi vi har gode følelser når vi gjør noe som er hyggelig. Mm. Absolutt. Så det er et råd du antageligvis vil gi til han som stilte spørsmålet. Ja, absolutt. Prøv å legge inn i hverdagen. Og det, hvis det er en dag som er vrang da, med mye høye blodsukker og vanskelig å regulere og alt sånt, så ja, ja, det kommer en ny dag med nye muligheter. Vi har alle noen dager som er helt uoverkommelige, føler vi, fordi at blodsukkeret er så grusomt. For det er jo det som, i hvert fall for min del, er det hvis jeg har veldig, veldig høyt blodsukker, så blir jeg slapp og sliten, og hvis jeg ikke får det ned, for det er jo en utfordring noen ganger, at det kanskje ikke går ned, og andre ganger så kan det jo være der at det går ned med en gang. Så dette er jo... opp til hver en, hvordan ting er da. Her er vi inne på et veldig sentralt spørsmål, synes jeg. Nemlig, hva er det som skal bestemme det du velger å gjøre? Er det blodsukkeret? Eller er det du? Og da tror jeg at det er et godt råd. Prøv så langt du kan og følg på en måte impulsene dine og det du har lyst til å gjøre når du skal planlegge hva du skal gjøre i løpet av en dag. Og så får vi prøve så godt vi kan å tilpasse blodsukkeret til dette. Mhm. Eller reguleringen av diabetesen til dette. Ikke la på en måte blodsukker bestemme om du skal gjøre ting eller ikke. Er du enig i det? Ja, det høres veldig fint ut. Teoretisk. Ja. Men det er ikke sånn i praksis. For min del da, hvis jeg har veldig, veldig høyt blodsukker, og jeg ikke får det ned, så...
det å da finne på noe for å få det ned, jeg blir litt i en boble kanskje, for at da gjør jeg liksom mine ting for å få ned det blodsukkeret. Og da er det ikke plass til noe annet? Nei, ikke hos meg. For at jeg vil heller ha ned det blodsukkeret og drøye inn en time eller to eller kanskje tre, før jeg gjør neste, eller det jeg hadde tenkt å gjøre da. Og da kan toget ha gått? Det kan jo det. Men jeg blir så uvel, jeg blir så dårlig. Ja, jeg forstår. Av høyt blodsukker. Ja. Så i teorien så er det riktig å la ikke diabetesen styre livet. Mm-hmm. Men å prøve å få den tilpasset til livet. Men i praksis så er det kanskje ikke så enkelt. Nei, det er ikke enkelt. Da tror jeg vi skal prøve å runde av denne episoden. Først så vil jeg gjerne gi en liten oppgave til deg som hører på. I dag har vi snakket mye om slitasjen ved diabetes, og opplevd at kanskje energien ikke er den samme som den har vært. Så i denne uka så vil jeg at du skal tenke på hvordan kan jeg bruke kreftene mine på best mulig måte i hverdagen. Og så vil jeg bare si tusen takk for at du kom, Mari. Bare hyggelig. Og takk for i dag, Jon. Ja, takk skal du ha. Takk skal du ha, Mari. Takk selv. Ha det bra. Ha det. Denne podcasten er produsert av Diabetesforbundet og finansiert av Ekstra Stiftelsen.